Har du lest avisen i dag? Nei. Det sto om en svensk terrorist som vil blåse en buss til himmels. Ja. Men han brant kjeften av seg på eksosrøret. Så... Jeg tenkte jeg skulle fortelle noen flere av dem. Hvorfor? Ja. Ja, nei, det var en jenta hjemme som for i land med en grønt, og det er jo ikke så uvanlig det. Og, men det var liksom gjort seg opp i oppfatning av at hun skulle gjøre seg litt kostbar hvis han begynte å snakke om noe gifting og sånn her. Men hun var jo glad i grønt, det var hun. Ja. Og så var det en kveld i... var velkommen inn eller hjem, eller det vet ikke jeg akkurat, men i alle fall så sier han til henne sånn, uten noe sånn stor frieri, altså, så sier han, du kunne ikke tenkt deg å gifte meg? Ja. Nei, så sa hun, jeg tror jeg må tenke meg litt om, men en ting kan jeg si med en gang, nei blir det ikke.